alle sammen, dette er Caroline, og her er jeg med Mari. I dag så skal vi gjøre YouTube Awards, bare at det er med kjendiser i stedet for, så blir vi vel kjendis. Kjendis Awards. Ja, prisutdeling, ting. Så her har vi en bolle med 25, 26 ting, og ja, her har vi mange 50. Kjendiser. Da skal vi bare trekke en kategori, og noen kjendiser som vi vil at skal matche. Yeah. Let's go. Yes. Skal du trekke kategori først? Ja, ok. Like mest. Den vi liker mest. Ok, så første kjendis er Miley Cyrus eller Nash Greer. Jeg sier Nash. Ja, jeg liker også Nash best. Ok, neste da. Spennende, spennende. Trommevirvel. Mest klomsete! Første er... nei! James Rodriguez. Nicki Minaj. Ingen er litt spesielt klomsete. Jeg sier Nicki Minaj. Vi sier Nicki Minaj, for det er ikke James best. Du vil være sammen med. Hvem vil du være sammen med, da? Og Justin Bieber. Ja. Eller Evan Peters. Jeg tar Justin Bieber. Er det han fra One Paradise, eller? Nei. Nei, du ser ikke. Eller American Horror Story. Er det han der som er skjelettguden? Jeg så igjen han der skjelettguden. Ja. Er det han? Ja, han er liksom krøllet over. Da velger jeg han. Ok. Next! Smarteste! Er det Katy Perry? Det er to morsomt. Eller Emma Stone. Jeg har ikke feiling. Jeg vet ikke om de er smart. Jeg føler liksom at Katy Perry er sånn morsom smart. Mens Emma Stone kanskje er sånn... Jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke. Jeg sier Emma Stone, så... Ok. Da sier jeg Katy Perry siden hun er sikkert eldre. Litt mer vis eller noe. Inspirerer deg mest? PewDiePie? Eller Cameron Dallas. Cameron Dallas, ja. Morsomst! Channing Tatum? Eller Bruno Mars? Channing Tatum. Men jeg liker best Bruno Mars da. Nei. Ok, jeg sier det. Best igjen, og igjen, og igjen. Beste rumpe! Ja! Ed Sheeran? Taylor Swift. Altså, jeg har ikke sett rumpe til noen av dem, men jeg sier Taylor Swift, ja. Ja, så var det. Beste stil? Sam Smith. Eller Emma Roberts. Emma Roberts. Ja. Har fått mest suksess. Suksess samfunn. Cameron Diaz. Jeg skal si det. Ja, eller Diaz. Cameron Diaz Diaz, ja. Ja. Eller Bradley Cooper. Det var vanskelig. Jeg tror jeg sier Cameron. Ja. Hun er jo med i... Jeg tror kanskje hun er med i mest filmer. Men jeg liker Bradley Cooper best, men det har jo ingenting med saken å gjøre, så... Nest siste er fineste badedragsmodell. Petter Nordtuk! Jeg ser litt dritt da. Kim Kardashian. Ja, hva søren. Det var en lett en. Mest respekt. Hvem vi har mest respekt for? Eller hvem som har mest respekt? Jeg fikk to her i sommersongen. David Beckham. Eller Kylie Jenner. Den som ikke noen har skikkelig respekt for. Nei. Jeg føler kanskje at David Beckham var mest seriøst da. At Kylie Jenner er ikke så kjent. Ja, han er litt mest seriøst. Ja. Så da får han mest respekt. Mest dyktig i det han gjør. Mini, aka Jan Ivar Jakobsen. Eller Freddie Mercury. Mini var jo Norges beste fotballspiller. Ja. Og så er liksom... Freddie er jo liksom... Han er mer kjent da. Ja, da sier jeg han da. Freddie Mercury. Ja. Siste. Dette er veldig spennende. Drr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 r
Michael Jackson. En død person, det blir nekro. Ja. Det er Kendall Jenner. Jeg tror jeg har tatt liksom Kendall Jenner, så den daten hadde ikke vært sånn kjærlighetsdate, men bare sånn date hvor vi spiser mye sammen og sånn venninne-date på en måte. Jeg vil ikke date en død person heller, så. Nei. Så det var den videoen her. Jeg håper dere der ute likte den. Og så kan dere gå på Marius sin kanal, for der har vi laget en del til. Fortsett med videoen. Ja, riktig, riktig. Så ja, gi videoen en tommel opp. Da er dere noen knupper, så snakkes vi senere. Og sikkert på Marius sin kanal. Ha det!